President, noe av det første justisministeren gjorde etter regjeringsskiftet var å varsle en reversering av domstolsreformen. Kostnaden med full eller delvis reversering, den er usikker, men én ting er sikkert. Det er dyrt, og hver krona som brukes på reversering bidrar til svekket rettssikkerhet for barn og sårbare grupper. For hver dag som går, president, så setter den nye strukturen seg bedre og bedre, og reversering av reformen blir dyrere og dyrere. Gitt den økonomiske situasjonen vi står i, og behovet domstolene særlig i distriktene har for opprustning av rettslokaler og tekniske installasjoner, så er det også sånn. Både trontalen og trontalendebatten har vært preget av behovet for å stramme inn og bruke mindre penger. Mener statsråden fortsatt at det er forsvarlig å bruke sårt tiltrengte ressurser på å reversere domstolsreformen? President, vi legger snart fram et statsbudsjett, og innholdet det kan vi diskutere nærmere da. Men det som er helt sikkert er at regjeringen er opptatt av domstoler som har høy rettssikkerhet, som er tilgjengelig for folk i hele landet. Og det er i motsetning til den domstolsreformen som forrige regjering presset igjennom. Vi har gjort en rekke tiltak for å gjøre domstolene bedre i stand til å løse sitt samfunnsoppdrag, som er helt uavhengig av den strukturendringen som vi skal komme tilbake til senere. Vi har blant annet styrket domstolene med flere dommere. Det var viktig for å redusere bruken av dommerfullmektige, spesielt i barnesaker. Det er jeg veldig glad for at vi har fått til. Det er tiltak som koster penger, men det var viktig at vi gjorde det. Vi har fortsatt digitalisering av domstolene. Vi mener at det er viktig å få med alle rettsstedene, og det har vi allerede fått gevinster av. Det er bra, og det arbeidet kommer regjeringen til å fortsette med. Takk. I mai i fjor så sendte Solberg-regjeringen et forslag om å kriminalisere påvirkningsvirksomhet på høring. Målet var å ramme samarbeid med en fremmed etterretningstjeneste til skade for norske interesser. Den sikkerhetspolitiske situasjonen viser at det er behov for å styrke etterretningstjenestens evne til å forebygge og etterforske sabotasje og andre forsøk på å skade norske interesser. Og PST må ha mandat til å drive effektiv etterforskning og forebygging. Vi i Høyre vil derfor kriminalisere samarbeid med fremmed etterretningstjeneste om påvirkningsvirksomhet så fort som mulig. Vi må gi PST de prosessuelle virkemidlene de trenger for å avdekke og etterforske sånne handlinger. PST har også kommet med en rekke forslag i høringen som jeg forventer at regjeringen ser nøye på. Men er statsråden enig i at PST trenger mer effektive verktøy og hjemler for å forebygge og etterforske handlinger som muliggjør fremmede etterretningstjenesters virksomhet i Norge? Og kommer statsråden til å fremme forslag om dette for Stortinget? President, jeg er enig i at vi må hele tiden vurdere om PST og andre tjenester for oss har de virkemidlene de trenger for å løse sitt oppdrag. Det er noe også regjeringen følger med på, og det har vært naturlig å se på i lys av blant annet den utviklingen vi har sett i sikkerhetssituasjonen det siste halvåret. Og så må vi komme tilbake til eventuelle konkrete forslag som vi vil legge fram for Stortinget, for det er svært krevende diskusjoner vi er inne i når man skal vurdere hvor stort handlingsrom PST skal ha opp mot borgernes rett til personvern eller andre hensyn som er viktige i samfunnet.